den forrige skauten. Der måten er de skobba. Bare den parkerer, det er ikke bussen. Det er ikke noe der. Thank you.
Tim. Den lever kraftig foran Gretterud. Og så er det på Albjerg. Da er det på Albjerg, og da blir Albjerg stående. Da blir Albjerg stående. Og da er det lever igjen foran Gretterud. Og inn på flya hos Fia.
Der, ja! Det var det ikke planlagt å skulle være til å være ned der, Mr. Holmberg. 14. Men jeg kan hjelpe å glemme Kristine Sendal Jons ligger på en trea med 21. Først innsynsker jeg Linda Lia da. NOK Bø står med 23 poeng da. Vi har Marianne Lysaker nå på sportrammen med 14. Å, det veldig god skjuling der. Så kommer det 70 av yttersporet. Så blir det klapp og vann der. De Volga Aulom blir stående. Det Bergmyre som går i tetene. Det ikke Egan på inter av Sunniva Rudia. Sunniva gir seg ikke derfor. Ja, kommer godt ut, Nygaard.
dere greier å komme deg frem til, kamerater. Det gjør du. Ja, det er faktisk med en kjempefeg opp i hjertet.
Ronny Sander Hansen med som er oppe i teten her. Og så smeder det der. Og Ronny Sander Hansen vil ligge på taket. Og så er det... Her er det en type der grøtter med så raske, så er det så... Rødnet med midt inni der, og Mikkelsen som vanlig, og greier å gå løs der, Mikkelsen. Nei, vi har bra kjørt av Martin Mikkelsen, så fikk vi sitte der. Så da drøtter du de for. Nei, stikker vi. Da har vi så rast ute, sammen med Hurtvedt. Så kommer vi Soli. Ja. Soli fikk seg en liten den der, og så er det bare lent der oppe da, skal vi se, det er David Svendsen. Ja. Thank you.